Emma, har du tatt av deg skoene? Hei, Jason. Heng av deg sekken. Heng den der. Hva skjer da hvis vi går over når det er rød mann? Vi kjører på. Da kan vi bli kjørt på, for da er det bilen sin tur til å kjøre, ikke sant? Men når er det vi har lov til å gå over, da? Når det er grønn. Grønn mann. Masserøyken, men kanskje vi skal bruke en svart den, da? Ja, alle til farlig. Det er ikke grønn sin det er. Albert vil vinne noe langt. Kassen den veien, for der er det ingen. Ikke treffe noen i... Hey! Er det noen som har et forslag til sang? Baba lille lam. Hva vil du høre? Takk en rolf fiskeball. Skål! Skål, barna! Skål! Skål, da!